Yo, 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 Prosek Squad, what's up? Dette er Prosek Nal her, today. Tromsø mot Vålerenga, runde 12. Hva runde 12 dere på? Vel, sikkert kanskje fordi det kommer Europa League, Champions League, Cup runde kommer opp tette kampet, så det sikkert derfor. Oh well, today's game, Tromsø mot Vålerenga. Forrige kamp så var nesten Tromsø klart å slå Jerv, og men vi fikk ett poeng, which is fine. Så jeg tenker, hvis man klarer å slå Vålerenga, ville det vært superdeilig å tilbake på rett spor, og continue good play, og capture 3 points, og bli værende Nordens Paris. Det ville vært sykt deilig. Så finger crossed for Tromsøs victory. Er dere klare, folkens? Tid for Eliteserie. Tromsø mot Vålerenga. Here we go. Det alt fem sanger. Du Jensen, ei. Det Tromsø gang det. Åh, kjempesjanse, målsiskudd, men det redde Vålerenga keeper Kjetil Haug. Tromsø angriper igjen. Åh, igjen sjanse, men det redde Vålerenga keeper. Her bra, Tromsø. Øya til! Det jo på Vålerenga til angrep. Sorry. Vålerenga mente det var straffe, men når du så det kameravinkel, Sarawi holdt Lasse Nilsens arm, så gjør at det dreier han ned. Så det var ikke straffe det hele tatt. Straff, det Vålerenga, yeah right, dumbass. Det god Vålerenga til angrep. Holy shit! Det like utenfor. Slapp med skrekken. Ja, det var Sjarta som hedde han. Kan puste lett ut. På flakse Vålerenga spiller bomba på skuddet der. Kunne ha vært sånn en drøm. Sjokkskåring, men heldigvis så bomma litt den Bjørdal. Jesus. Tidlig angrep. Holdes innlegg til Winter. Ah, faen. God damn it, son of a bitch. Kjempesjanse. Og så må jeg keep it. God damn it. Keep it going, lads. Stå på Tromsø. Nå er Lasse Nilsen skum, men enkel hvor jeg keeper stoppen. Ilian Gebb igjen. Lasse Nilsen. Tillegg. Killa nå. Yeah! En ut i Tromsø. Boja! Det er våres Erik Kittolano. Erik Kittolano. Det er våres Erik Kittolano. Yippie! En ut i Tromsø. Og der jubler Jakob Høgård dansk. Yes! 3 poeng er sikret for Tromsø idrettslag. Og da var kampen ferdig. Tromsø 1. Vålerenga 0. Andre hjemme seg. Og 8 poeng totalt. Det skal Tromsø klare å fortsette og klatre høyere opp. Så håper du liker denne video. Sure I do. Like, kommentere og abonner. Dette er prosjektet jeg sier. Ses neste gang i neste video. Øya til! Kawabonga! Haha!